Til tross for at armene hennes aldri ble ferdig utviklet, tar 30 år gamle Basanti Kumari fra India verden for sine føtter. Foreldrene hennes hadde slått seg til ro med at hun aldri kom til å få utdannelse, men som femåring insisterte Basanti på å gå på skolen. I dag er hun selv lærer på en offentlig skole, hvor hun underviser på tavlen med kritt mellom tærne. I begynnelsen lærte jeg bort fra en notatbok, men etter hvert prøvde jeg på tavla, og det gikk like bra. Fordi jeg underviser mange barn på en gang, og de fleste er rampete, bruker jeg tavla mest, sier den unge læreren. Men Basanti har gått gjennom vanskelige perioder med mye frustrasjon, prøving og feiling for å bli så dyktig med tærne som hun er i dag. Nå kan hun ikke bare skrive, men hun både vasker gulv og stryker klær ved hjelp av føttene. Basanti har jobbet hardt. Hun fikk aldri veiledning i hvordan hun kunne komme seg videre uten armer. Hun strøk aldri på eksamen og har fått en flott jobb. Vi er stolte av henne, sier søsteren Sarita.